Jeg tror ikke at det er noen mange storbyer i Norge som har et tilsvarende tilbud så langt. Dette er jo liksom europeisk storbyfenomen, men selvfølgelig da var det jo helt naturlig at vi skulle få det her på Inderøya. Den gylne bussrute gjør det mulig å kunne være med på en reise gjennom Inderøya. Vi kan være med bussen fra holdeplass til holdeplass og hoppe av og på. Med blant annet den gylne omveiaktørene så har vi tilgang både på ysteri, gartneri, galleri, brenneri, bakeri, opp til flere. Vi er jo veldig heldige med det på Inderøya, at vi har hatt et aktivt landbruk gjennom veldig mange år. Så vi har et veldig flott kulturlandskap. Og så er det jo nesten 18 mil med strandlinje som omkranser hele kommunen. Nei, vi på øyene synes jo at tilbudet er kjempebra med den bussruta. Det gir jo mulighet for turistene til å dra rundt på hele øya uten å ha med seg egen bil. Jeg synes det er veldig bra at de næringsdrivende har tatt dette initiativet, og at de har fått med seg gode lagspillere som Sparebanken her, Inderøy kommune og fylkeskommunen. Hvis du har noen ekstra feriedager i sommer, så vil jeg anbefale på det sterkeste at du tar turen ut hit til Inderøy og hopper på denne bussen som tar deg rundt i det fantastiske kulturlandskapet til alle disse destinasjonene som gir deg opplevelser for alle sansene dine. Hjertelig velkommen!